Tindre Haugen Martinsen får gang med Gryte og Bergan. Tre minutter, og det Gryte som rasker første minutter. Her går Ole Gryte, så kommer Roger Haugen på. Det Gryte, Møsler og Haugen sier. Det Unnedrag-Tasjøren som ute. Ole Martins på tre av Gryte på fjerde. Det alle seks er godt samlet. Det skikkelig tid samlet selv. Alle seks på rett går av. Hvem går det raskt i alternativ der? Det gjør ikke Gryte går. Også Bergan og Plogan. De som har rådspore, hvordan kommer de ut? De kommer ut bak Gryte. Feltet, eller i bakre delen av feltet. Det Roger Haugen nå som har noen bilengde på Tor Ole Gryte. Det Finnerud på en trea. Plogan fjerde. Jeg sa Større Reksegård Finnerud. Og Martinsen stopp opp. Det samme gjør Finnerud. Graviteten ingen endringer. Ingen av de som i alternativen, de må legge seg bakerst i feltet. Her Roger Haugen som har en brukbar lese her nå. Har to runder igjen å kjøre nå, Roger. Gryte opp på han nå. Plåga på trea. Og så det Sturring, den nå. Roger Haugen, og ja, Gryte begynner å ta inn på nå. Her ikke store forsprang du hadde i sted, Roger Haugen. Gryte nærmere når vi ser dem opp i skavkanten der. Og vi ser når de kommer opp igjen nå. Ja, Gryte henger på. Roger Haugen skal ikke føle seg sikker. Da gjennom svinget der. Og Gryte er jo raskere gjennom svinget. Henger dere det med Roger Haugen foran Tor Ole Gryte nå? Nei. Da Gryte, skal du ha noe mulighet, så må du gjøre noe i svinget her nå. Ja, da har vi målgang i dagens semifinale. Ja, det blir Roger Haugen som går videre til dagens semifinale. Inn på Tor Ole Gryte, tre av Vegard Plogan, fjerde Anders Lundrud. Jevn og fin semifinale. Og femte går til Geir Roger Bergan, sjette til Ole Martinsen. Hva skal vi ha?